nå er vi virkelig på stilla. Vinden har forsvunnet helt fullstendig, og vi går for motor. Her har vi 250 nautiske mil igjen til Galapagos. Og vi har diesel for 150. Så vi hopper litt vind. Ja, man har til med samme fremme ved ekvator. Oi, hva er posisjonen vår nå? Posisjonen er 0 grader, 1 minutt og 11 sekunder, 89 grader og 4 minutt og 43 sekunder vest. Mm. Det er bra. Da får vi holde utkikk etter den streken i sjøen. Fin vind, og vi har midt i stillebeltet, så seiler vi faktisk i 4-2. 1, og... Der er vi på ekvator. Nøyaktig. Hørt for ekvatorbad. Ja. Eller på den sørlige halvkule. Teiler samtidig. Ja, nå teller vi. 1, 2 og 3. Oi, ja, det var herlig å bade i sted. Og sølige. Den sølige han er ferdig. Skal vi se? Lite champagne. Jeg tenkte at linjakvitten til Petter, men... Den overlevde jo. Kom ikke lenger inn til Færøyene. Da får vi nøye oss med boblevann. Skål, vi kommer sør for ekvator, ute i Stillehavet. Hvem som skulle tro det er et halvt år siden? Helt ude over. Skål. Skål.